Det er makroformelen, som er venstre siden av likhetstegnet. Pris minus marginalkost delt på pris. Prosentvis avvik fra marginalkostnadsprising er lik den faktoren som bestemmer markedsmakt, 1 over priselastiteten. Og når det står II her, så er det den direkte priselastiteten, så vender seg mot den ene bedriften I med egen etterspørselskurve rettet mot sitt produkt. Ikke sant? Så dette er I den bolken jeg I nå, så det denne formelen der det bare skal la sive inn prosentvis avvik fra marginalkostnadsprising. Og når den priselastiteten I tallverdi høy, og det et veldig priselastisk marked, det et veldig priselastisk marked, da avviket fra marginalkostnadsprising null, pris like marginalkost, og størrelsen på elastiteten avgjør hvor mye markedsmakt du har, og jo mindre elastisk, jo mer avviker du fra marginalkostnadsprising, for da har du mer markedsmakt. Ja. Så priselastisiteten, det på en måte en nøkkelfaktor som definerer grad av markedsmakt. Da har vi den slutsatsen fra denne lille bolken, ulike markedsformer, og så har vi dvelt ved kostnadsriktig prising knyttet opp til peak load pricing. Og legg merke til at det kostnadsriktig prising I forhold til hvem som driver frem kapasitetskostnadene. Og når peak-perioden driver frem kapasitet, så det kostnadsdriveren og skal dekke de fulle og hele peak-kostnadene. Så går vi til neste som da tema prisdifferensiering. Nå har vi lært grunntrinnene på kostnadsriktig prising. Ja. Nå skal vi lære teori for prisdifferensiering. Det viktig I transportsektoren, og det en viktig del av pristeorien som alle transportøkonomene mine skal ha I blodet. Prisdifferensiering. Men før vi går på prisdifferensiering, så den lille praktiske regneoppgaven. Eksempel, eksamensoppgave, avbrudd midt I forelesningen, en liten regneoppgave. Eksempel, case. Vi befinner oss I et praktisk tilfelle, hvor vi ser på en fergerelasjon. Korttidsmarginalkost B satt til 50 kroner. Langtidsmarginalkost B pluss 2 beta satt til 70 kroner. E1 etterspørselen off-peak. E2 etterspørselen I peak-perioden. Kapasiteten bestemmes av etterspørselen I peak-perioden, og optimal kapasitet hvor langtidsmarginalkostkurven skjærer etterspørselskurven E2. Neste. La oss gå til figuren, så går vi tilbake etterpå. Der figuren. Nå ser dere for dere eksamenssituasjonen. Så får dere beskrevet to etterspørselskurver. Og da det sånn at I ny utgave, det kommer en liten trykkfeil her. Når det står E2, så det etterspørselskurven I segment 2. Men det betyr at der I segment 2, så prisen P2 lik da minus 13 over 25 ganger x
pluss 200. Ja? Det er etterspørselen i peak-perioden. Pris defineres som skjæringspunktet med, med p-aksen. Det er 200. Når du setter x er lik 0, så skjærer den i 200. Og når du setter p er lik 0, så finner du x som er skjæringspunktet med x-aksen. Så når du får en linær etterspørselskurve, så setter du først p er lik 0, så finner du x, så setter du x er lik 0, så finner du p. Så den kurven da er p er lik minus 13 over 25 x pluss 200. Skjæringspunkt i 200, ja. Og så har du off-peak, er da E1. Der er skjæringspunktet med p-aksen 150. Og så finner du brattheten, som er minus 2 tredjedeler. Gang x. Så da har du tegnet inn rush-tidstrafikken og utenom rushet. Dette er da etterspørselen etter fergekapasitet. Biler per time. Biler per time i peak- og off-peak-perioden. Ja. Så er marginalkostnadene B er lik 50. Det er korttidsmarginalkost. Kapasiteten i utgangspunktet settes til 200. Så da får du en kink fra 50 opp til 200, så stiger den vertikalt. Ja. Det er da short-term marginal cost, korttidsmarginal cost. Kjenner den? Er lik 50. Så har du langtidsmarginal cost. B pluss 2 beta er lik 70. Den ligger høyere oppe og omtales som LTM. Det er kostnadene på å øke kapasiteten på fergen når du da har med både korttidsmarginal cost og de samlede kapasitetskostnadene, 2 beta. Så er første spørsmål. Hva vil nå være med denne kostnadsstrukturen, denne etterspørselstrukturen? Hva vil være samfunnsøkonomisk riktig pris i off-peak-perioden? Da sier de tikk, tikk, tikk oppi alle hodene. Da er pris like marginalkost. Så finner du skjæringspunktet A. Da er det 150 biler i timen som passerer dette fergesambandet. Og du har ledig kapasitet. Ja? Ja? Da går det 150 biler, og prisen off-peak er med. Er lik 50. Så har du kapasitetsgrensen 200. Så kommer neste spørsmål. Hva er samfunnsøkonomisk riktig kapasitet? Da sier de i transportøkonomens hode tikk, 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 tikk. Og så sier de jo, det er hvor etterspørselskurven i peak-perioden skjærer langtidsmarginalkostnadskurven. Hvor er det? Langtidsmarginalkostnadskurven, den er på nivå 70. Den skjærer etterspørselskurven i punktet D. Hva er da riktig kapasitet? Optimal kapasitet er 250. Hvorfor det? Fordi at i peak-perioden, i skjæringspunktet mellom etterspørselskurven og langtidsmarginalkostkurven, der får du akkurat det nivået hvor trafikantene på marginen er villige til å dekke alle kostnadene, både korttids og langtids. Både variable og kapasitetskostnadene. Så det første dere gjør
det er å tegne etterspørselskurven. Det kan dere. E1 og E2. Så tegner dere kostnadskurven. Korttidsmarginal og langtidsmarginal. Så kommer første spørsmål. Hva er riktig dimensjonering av trafikk og pris off-peak? Det er ikke så vanskelig. Det er hvor korttidsmarginal kost skjærer etterspørselskurven. Det ser dere her punktet A. Det kan dere da godt regne dere frem til. Ja. Det er da bare å sette 50 inn som pris er lik minus 2 tredjedeler pluss 150. Så finner dere x. Så kommer neste. Ja. For å finne da med denne strukturen, hva er optimal kapasitet? Så har dere lært at optimal kapasitet, det er hvor den kapasitetsdimensionerende trafikken, peakperioden, skjærer langtidsmarginal kostkurve. Det er i punktet D. Der finner en at trafikken er lik 250. Ja. Så er da svaret på peak load-problemet for dette fergesambandet at når du da skal sette kostnadsriktig pris, så skal du prise litt 50 under rushet, frakte 150 biler. Så priser du 70 i rushet og frakte 250 biler per time under rushet. Da har du riktig kapasitet og riktig pris. Og da er prisen høyere under rushet enn utenom rushet. Så kommer det neste spørsmålet. Sett nå at av ulike grunner så er det ikke politisk mulig å prise i overensstemmelse med kostnadsriktig prising. Og så kommer det. Sett at dette fergerederiet av politiske grunner blir tvunget til å prise med 60 kroner både i og utenom rushet. Hvis prisen er 60, så blir trafikken utenom rushet 960, nei, lik punktet B. Da skjærer du i punktet B. Det er jo punktet B. Og da går trafikken ned fra 150 ned til 135. Så får dere den tilføyelsen av oppgaven at under rushet, når du priser litt 60, så får du beskjed om at du skal øke kapasiteten slik at du faktisk dekker hele kapasiteten under rushet, for innbyggerne i Møre og Romsdal aksepterer ikke å stå i kø under rushet. Hva gjør du da? Da øker du kapasiteten inntil du til 60 kroner finner skjæring mellom etterspørselskurven E2 og pris 60 i rushet. Hvilket punkt får du da? F. Det finner du analytisk ved å ta etterspørselskurven og bare sette inn for 60 på pris, så finner du trafikken lik 269 biler. Det er ny kapasitet i rushet. Når du priser samme pris i og utenom rushet, og bygge ut for å fjerne køene under rushet. Sånn. Da går du fra kostnadsriktig prising til fellespris uten rushet. Da gjør du i forhold til økonomisk teori to feil. For det første
så priser du for høyt uten å varsle. For det andre, så bygger du ut for mye kapasitet under rushe. Det samfunnsøkonomisk riktige, det var punktet A utenom. Så var det punktet D i rushe. Så finner du en ny løsning, så blir punktet B og punktet F. Da gjør du to feil. For mye kapasitet under rushe. For høy pris utenom rushe. De koster da ressurser. Så kommer den flotte transportøkonomiske utfordringen. Hva er det samfunnsøkonomiske tapet med å avvike fra kostnadsriktig prising, peak load pricing? Jo, sier de som har fulgt med i timen. Det husker jeg. For det er trekanten BAC. Hva sier den? Den sier oss hva er det samfunnsøkonomiske tapet med priser for høyt uten å marsje. Prisen skulle vært i A, så setter jeg den i B. Så har jeg da uten å marsje med trekanten BCA en betalingsvillighet fra brukerne som er høyere enn korttidsmarginal kost når det er ledig kapasitet. Den trekanten, den er da grunnlinjen BC gange differansen AC delt på 2. Da beregner du trekanten. Hvordan finner jeg da tapet i rushe? Jo, da ser jeg på trekanten i FD. Den optimale kapasiteten er D, så øker kapasiteten opp til E. Og i hele området fra D til E, så er betalingsvilligheten lavere enn langtidsmarginal kost. Ser dere? Da ligger betalingsvilligheten under langtidsmarginal kost. Så når jeg tar trekanten EFD, så har jeg det samfunnsøkonomiske tapet under rushe. Så denne eksamensoppgaven ender da opp med først å finne riktig pris utenom rushe, riktig pris og kapasitet i rushe, når etterspørselskurven er gitt, korttids- og langtidsmarginalkost er gitt, og med da å beregne hva er det samfunnsøkonomiske tapet dersom vi setter prisene lik 60 i rushe og utenom rushe, og vi velger å bygge ut sånn at det under rushe med pris lik 60 ikke blir kødannelse, men vi akkurat har så mye kapasitet at vi klarer å avvikle trafikanten, trafikantmengden i slipp 269. Dødvekstapet, det er da den formelen som står underst. ABC pluss DF. ABC er da en halv gange 60 minus 50 gange 150 minus 135. Da har du trekanten ABC. Trekanten EFD, det er da en halv gange 70 minus 60, grunnlinjen, gange 269, ny kapasitet, minus 250, optimal kapasitet. Og til sammen finner du da 171 per time. Og hvis jeg da hadde sagt at dette fergesambandet, det går da 17 timer i døgnet, i 365 dager, så hadde du funnet dødvekstapet over hele året. Det er en da helt typisk, helt nyprodusert eksamensoppgave. Da er dere ekte transportøkonomer. Og da er det som den andre oppgaven,
Da starter jeg min etterspørselsside, og nå er jeg i peak. Så starter jeg min kostnadsside, korttidsmarginalkost og langtidsmarginalkost. Og så overlater jeg resten til dere. Ja. Så jeg overlater dere da til dere selv. Ja. Og så kan dere dette. Gå tilbake i et trinn. Eksempel fortsatt. Optimal kapasitet, 250 biler per time. Riktig pris er alltid korttidsmarginalkost lik pris. Men i off-peak 50, og i en peak-periode lik 70. På innlandsfergene praktiserer vi ikke peak-load, og har samme pris i peak og off-peak. Og det er en av grunnene til at ferger er for staten veldig dyre. For vi bygger ut med lave priser, på grunn av gode rabatter, etter det at vi skal fjerne køene. Og fordi at rabattene er gode, så er prisen i peak-perioden alt for lave. Så bare bygger vi ut for å fjerne køene. Så blir vi ikke stilt overfor det at peak-perioden er veldig dyr. Så reiser du med rabattkortet, så gjør at det koster bare 50. Og figur 1 viser da effektivitetstapet ved å velge denne prisingen. Og så er det hvis markedet er overlatt til seg selv. Hva tror du markedet gjør? Hva tror du markedet gjør hvis det er et konkurrerende marked på det å transportere biler mellom Norge og Danmark med fergekonkurranse på alle de fergene som går i konkurranse med hverandre? Hva gjør de? Der er det et konkurransemarked. Mange aktører som konkurrerer om brukernes gunst. Hva gjør de? Hva gjør de off-peak? Når du reiser til Sverige eller Danmark off-peak fra Hirtshals, så er det billig. Hva gjør de i peak-perioden om sommeren? Da dytter de opp prisen. Da betaler du kapasitetspris. Da er det dyrt. Så de gjør det. Hva tror dere flyselskapene gjør? Peak-perioden. Hva er prisen da? Off-peak. Hva er prisen da? Ja. Samme prinsipp. Hva er det som gjør kollektivtransporten i Oslo veldig dyr? Driver de peak load pricing? Hva gjør de? Priser lavt under rushet. Så bygger de ut kapasitet under rushet for å hindre køene. Så holder de, på grunn av rabatter, relativt lave priser under rushet. Så er det ofte høyere priser utenom rushet. Det er jo hull i huet. Da er det jo ledig kapasitet. Så dette får vi ikke til, fordi at vi får ikke ordentlig til peak load pricing. Når vi kommer til det feltet at vi skal snakke om rushtidsavgifter, så er den eneste måten i en storby å nærme seg dette, det er at bilistene betaler rushtidsavgiftene. Da er det et grunnlag til å begynne å prise litt peak på kollektivtransport midt opp. Samtidig så priser du ned off-peak. Og etter hvert med elektronisk billettering, så blir ikke dette vanskelig. Ja. Elektronisk billettering på bilene, da betaler du høyere under rushet med bil. Så betaler du mindre utenom rushet med bil. Samtidig, når du gjør det med bil, så har du fått en prisstruktur som gjør sitt til at når du da priser kollektivtransport, så skal du også dekke litt mer av kapasitetskostene i rushet. Så skal det være billig utenom. Da driver du kostnadsriktig prising. Det gjelder ferger, og det gjelder fly, og det gjelder kollektivtransport. Og jo mer vi avviker, og jo lettere vi priser, ikke
ikke ut ifra kostnadsriktig prising. Jo dyrere blir det i form av det vi betaler over skattseilen som subsidier, ferger og tettsteder. Mens flysektoren har selvfølgelig skjønt at de setter ikke inn ny kapasitet i peakperioden før trafikantene er villige til å dekke kapasitetskostnaden. Fergerederiene til Danmark, de vet, de kjøper ikke noen ny båt, setter inn større båter før under rushet, at det er betalingsvillighet til å dekke de fulle og hele kapasitetskostnadene. Ja. Så dette er både noe markedet lærer, og så er det i en overensstemmelse med samfunnsøkonomisk riktig prising. Har dere denne eksamensoppgaven nå under huden, kan gjerne gå inn og prøve å regne på den selv. Bare ta utgangspunkt i etterspørselsfunksjonene, kostnadsstrukturen, og så er det å regne. Og får dere dette eksamen, så får dere selvfølgelig litt andre etterspørselskurver, litt andre kostnadskurver, men da husker dere det samme viktige transportøkonomiske fenomenet på kostnadsriktig prising. Så trekker vi pusten. Nå kommer jeg til et nytt, flott, delikat og viktig faglig tema, prisdifferensiering. Mens vi til nå, da tar du neste, mens vi til nå har snakket om kostnadsriktig prising, så er temaet nå, hvordan skal vi drive effektiv prisdiskriminering, differensiering, mellom ulike markedsegmenter basert på ulik betalingsvillighet i ulike delmarkeder. Mens kostnadsriktig prising handler om å kjenne kostnadene, så handler prisdifferensiering om å forstå betalingsvillighet i markedet. Hvorfor prisdifferensiering? Hvorfor gjør de det? Det er for å øke inntekten i segment med høy betalingsvillighet. Altså der hvor markedet er villig til å betale mye, der øker du prisen for å øke inntekten. Så det er det ene prinsippet. Så legg merke til at betalingsvillighet er noe viktig. Hva er det neste? Jo, det er å fylle opp ledig kapasitet hvor betalingsvilligheten er lavere, men høyere enn marginalkost. Så kommer det inn et nytt fly som går Molde-Oslo klokka 12. Og det ligger inne med ledig kapasitet. Hva gjør flyselskapet da? Er det ledig kapasitet og de ikke får fulgt opp? Gradvis så går prisen ned for å fylle opp kapasitet med lavere pris. Da driver de effektiv prisdiskriminering for å fylle opp ledig kapasitet. Da forholder de seg til betalingsvillighet i markedet for gjennom aktiv prisdifferensiering øker etterspørselen. Ja. Og tredje kulepunkt, de bedriftene som driver aktiv prisdiskriminering, de henter høyere profitt på bekostning av konsumentoverskudd. Det er å øke prisene for å øke inntjeningen. Og når produsentoverskuddet øker, så avtar ofte konsumentoverskuddet. Så bedriftene rapper med aktiv prisdifferensiering fra konsumentene. Så husker dere
at perfekt prisdiskriminering, den høster hele konsumentoverskuddet. Husker dere den? Og da er den gode aktøren som evner å drive perfekt prisdiskriminering, dette heter i teorien førstegrads prisdiskriminering, de evner å hente inn den fulle og hele betalingsvilligheten. Og da har jeg hentet inn den vakre figur 15.1. Ser dere den? Da får dere en etterspørselskurve, 10 minus Q. Sånn, dere kjenner dere igjen. Linje her. Så får dere en marginalkost, er lik gjennomsnittskost, er lik 2. Ja. Så får dere at den maksimale betalingsvilligheten er 10. Ja. Er 10. Og så har dere her en trinnvis etterspørsel. Første er de første 100, eller den første, som har betalingsvilligheten i. Så kommer fra 1 til 2, de har betalingsvillighet 8. Så kommer fra 3, fra 2 til 3, de har betalingsvillighet 7. Fra 3 til 4, de har betalingsvillighet 6. 4 til 5, betalingsvillighet 5. 5 til 6, betalingsvillighet 4. 6 til 7, betalingsvillighet 3. Så først er vi helt nede på marginalkostnadene. Ja. Hva gjør monopolisten? Første spørsmål. Hva gjør vi hvis det er et fri konkurransesystem? Da konkurrerer de ned til pris er lik marginalkost, er lik average cost, er lik 2. Da går det 8 quantity til pris 2. Punkt F. Er det et fri konkurransemarked, så er det punkt F. Er det monopol, så finner dere marginal revenue curve, twice as deep, den går gjennom 10 og 5, ja, alle husker det, så skjærer han marginalkostnadskurven i punktet E, så er du monopolist, så produserer du da enhet av 4 til pris 6, og du havner opp i punktet C på etterspørselskurven. Ja. Ja. Så kommer det. Hva gjør den som nå har så mye kunnskap om markedet sitt at de kan drive perfekt prisdiskriminering? Hva gjør de? Da segmenterer en segment 1, og de betaler 9. Segment 2 betaler 8. Segment 3 betaler 7. Hva oppnår du da? Da oppnår du at mens konsumentoverskuddet, i tilfelle monopol, var trekanten ABC, den heter X, det er konsumentoverskuddet ved monopol. Profitten, dekningsbidrag for monopolisten, er firkanten BCED, pris over gjennomsnittskost, RANY, så bedriften tjener Y, konsumenten tjener X. Så kommer denne bedriften inn og sier vi kjenner vårt marked så godt at nå skal vi drive perfekt prisdiskriminering. Nå høster vi maksimal betalingsvillighet av alle. Hva gjør de da? Da høster de alle segmentene med da å hente inn RALX, RALY og RALZ. Ja? RALZ. Fordi at de mellom 4 og 5
har betalingsvillighet 5. Det er over marginalkost. Så da tjener jo denne aktøren den røde stolpen. Og hvis han tar de med betalingsvillighet 4, så er jo det gruppen 5-6. Da høster han også det røde arealet. Og de som har betalingsvillighet 3, det er mellom 6 og 7, så høster han også det røde arealet. Så monopolisten, hvis han her får nok kunnskap til å drive perfekt prisdiskriminering, så høster han ikke bare profitten i firkanten, men han høster også arealet X og arealet Z. Og hele konsumentoverskuddet kommer da i lomma på produsenten. Da driver han perfekt prisdiskriminering, så priser han lik marginalkost, så antallet reisende er lik da volym 8 til pris 2, og monopolisten, som driver perfekt prisdiskriminering, får alt i lomma. Så han rappet alt fra konsumenten. Ja. Smart. Smart. Enda mer enn å være monopolist. Ja. For han kaprer både X og Z. Ikke noe dødvekstap. Og ikke noe konsumentoverskudd. Alt i lomma på den perfekt prisdiskriminerende aktøren. Det kalles first degree price discrimination. Første grads prisdiskriminering. Så går vi til neste. Når tid er det relevant å drive prisdiskriminering? Alle studentene kan disse punktene. Alle eksamensoppgavene, så klarer alle disse. Punkt 1. Skal du drive prisdiskriminering, så må du ha markedsmakt. Altid når du har markedsmakt, så avviker du fra marginalkostnadsprising. Det betyr at den markup-formelen, pris minus marginalkost delt på pris, er kjerneformelen for all prisdiskriminering. Og da er markedsmakten sånn at jo mer du avviker fra marginalkostnadsprising, i delmarkedet ditt, jo mer differensierer du i forhold til kostnaden, marginalkost. Så prisdiskriminering er relatert til avvike fra marginalkost. Og skal du avvike, må du ha markedsmakt. Og hvorfor det? For i et system uten markedsmakt, så er det jo fri konkurranse, og da blir pris lik marginalkost. Så det første budet, skal du drive prisdiskriminering, må du ha markedsmakt. Det neste budet. Det må være mulig å identifisere segmentene med ulikt betalingsvillighet eller ulike prislastigheter. Sagt på en annen måte, fra den der figuren med perfekt prisdiskriminering, alle de ulike segmentene må det være mulig å finne, så må det være mulig å segmentere, og så må det være mulig å prise den gruppen helt opp til maks betalingsvillighet uten lekkasjer. Ja. Og problemet da er hvordan i all huleste klarer du å få nok informasjon til å segmentere så grundig at du fra hver gruppe klarer og skille de fra hverandre og høste maksimal betalingsvillighet uten at den gruppen med høy betalingsvillighet da lekker over og plutselig kjøper billett i forhold til den gruppen som bare betaler 2. Gå tilbake til figuren. Den gruppen som heter gruppe 1, som betaler 9, hvis den da lærer
Så vil jo den si, hvorfor skal jeg betale 9, når den gruppen som går fra 7 til 8 betaler 2? Så lærer den første gruppen, så lekker de over, så betaler de 2, og ikke 9. Så noe av kunsten i forhold til all prisdiskriminering, det er å ha nok kunnskap om hver gruppe til å skjønne hvem som har høyest betalingsvillighet, hvor elastisiteten er liten, som betyr at når gruppe 1 får prisen 9, så reiser de. Ikke sant? Så reiser de, for betalingsvilligheten er så høy. Men hvor den er huleste, klarer du å lage et system som ikke er sånn at den lærer, og så havner du på 2. Da Eva pendler og jobber på BI, sant? Jeg var professor på Handelshøyskolen i BI 3 år, da var det sånn at hvis du hadde billetter mellom en helg innimellom, så ble du tolket som en fritidsreisende, sånn at hvis du reiser ut torsdag og tilbake igjen en mandag, så inneholder det en helg, og da var det klekkelige rabatter. Men hvis du reiser ut, ikke sant, en mandag og tilbake igjen en torsdag, så defineres du, ikke sant, i forhold til forretningsreisene, og da var prisen høye. Hva lærte jeg da? Jeg pendlet jo hver uke. Alle mine reiser var da kjøpt sånn at, for jeg hadde en fridag og var i Molde, da kjøpte jeg alle mine reiser sånn at utreisen var på torsdag og tilbakereisen på mandag. Så var det en helg, så fikk jeg full rabatt. Så trodde de da til å begynne med at jeg tilhørte gruppen 1, for jeg måtte jo til Oslo. Og til å begynne med var jeg så dum. Men så bare snutte jeg på reisene mine, så var det halv pris. Så var det halv pris. Da lærer markedet. Og det er klart at alle markeder gjør det. Alle prøver å finne segmenter som ikke lekker. Kunnskapen er da en duell mellom den som driver prisdiskriminering og den i markedet som lærer. Og så lekker vi. Og når markedet har lært, sånn som jeg lærte, så er det ikke noen vits å gjøre det lenger. For da klarer du ikke å diskriminere, for da lekker du. Neste gang så skal vi drive med litt mer lekkasje. Da har dere fått nok dose, så da er vi på den igjen til torsdag, og da er jeg ned i dybden igjen på pristeori, og det er prisdiskriminering. Så fint.